Nå skal snart politikerne og øvrige panelet slippe til, men siste innleder før det, det er Kåre Gunnar Fløystad fra Zero. Og de som har vært på Zero-konferansen de siste årene, de har jo både opplevd at man har fått biojet fuel, og nå de to siste årene også, så har det også vært fokus på elfly. Og Kåre Gunnar, du skal gi oss en liten statusoppdatering på hvordan det ligger an med lav- og nullutslippsløsning innenfor flytrafikk. Hvor ligger teknologien, hvor ligger forskningen, og når vil markedet være der? Så skal jeg finne fram presentasjonen, og så har du scenen for deg selv. Takk for det, og her jo lyd. Tusen takk for å være her. Det grunnen at det spennende, det mye spennende innlegg, og det jo en del innlegg med en del tall, og det kommer det her også. Bare sånn først så har vi med litt det overordnet bildet og bakgrunnen for hvordan vi har sett på transportsektoren frem mot 2030. Dette en analys vi gjorde for noen år siden. Men da så vi, da fikk teknologioptimistene hos oss lov til å råde grunnen og se hvor fort, hvor mye er teknisk mulig å klare i løpet av en 15-årsperiode. Og så kanskje vi undervurderte, her ligger det blant annet en 15-ganging i økning av sykkel, veldig mye forbedring av motorer, og ganske mye bruk av el og en del hydrogen. Og der ligger jo inne hybridfly i den analysen vi gjorde for noen år siden. Selv om vi kanskje ikke helt trodde på det, så var det optimistene som fikk lov til å råde grunnen. Da ser vi at det er mulig, men vi trenger alle fornybare løsninger. Så har vi jo snakket litt om luftfartens utslipp. Og det er jo, så kan vi diskutere hvor mye og hvor lite av transportsektoren sin utslipp det er. Men jeg synes ikke det er så interessant å diskutere hvordan det er akkurat nå, for det er riktig som Borgar sier at luftfart er ikke de store, det er ikke den store andelen av utslippene våre i dag. Men i et perspektiv når vi ser mot 2030, hvor transportsektoren ellers har som mål at de skal halvere sine utslipp, og luftfartens mål er å ligge stabilt, ja, da begynner andelen som luftfarten står for å gå betydelig oppover. Og det er jo grunnen til at vi har vel egentlig lagt hvis flyet kommer for å bli, det kan man sikkert diskutere det også, ja, så tenker vi at da må flydriften bli fornybar. For det er jo liksom basically tre tiltak vi kan peke på. Det er å redusere trafikken, hvor mye vi ønsker å reise raskt over lange distanser. Og det får politikerne egentlig ta hovedstillingen til. De har hørt noen klare oppfordringer herfra rundt det. Så det neste er å fly så effektivt som mulig, ha så effektive fly og bruke minst mulig drivstoff. Der tror jeg flybransjen er ganske gode. For det er hovedkostnaden med en flyreise knyttet til drivstoffet, også en bunke avgifter for Avinor. Men jeg tror de gjør det de kan for å minimere bruken av drivstoff. Det er ikke sånn at enhver pilot synes det er kjempegøy hver gang han slipper en liten dash ekstra med eksos opp i lufta. Det gjør han kun når han må, og jeg er helt sikker på at den piloten med høyest drivstoffforbruk, han får en alvorssamtale fra flybransjen, for de har rett og slett ikke råd til det. Så det er tiltaket vi kommer til å så, og det er å fase inn fornybart drivstoff og å se på elektriske løsninger. Status for biodrivstoff, det er, her kan vi velge hvilke rekkefølge vi vil lese i. Det er ikke lønnsomt å bruke, og det er veldig liten produksjon, fordi at det ikke er lønnsomt å bruke. Eller det er veldig liten etterspørsel, derfor er det liten produksjon. Og så er det ikke lønnsomt fordi det er liten produksjon, så her kan gå begge veier. Det er en av utfordringene. Det er lite tilgang nå, fordi det er ikke betalingsvillighet til å betale så mye på det. Og en av grunnene er jo, som Holger var inne på, det er litt av avgiftsbildet. Og hvis du sitter som produsent, altså her er en del priser for ulike typer deler av transportsektoren, og avgiftsbildet. Hvis vi ser på luftfarten, ja, så har vi noe. Jeg har noe avgift på drivstoffet innenriks. Og så er det her, den lille, bitte lille gule streken der, det er EU-ETS-systemet som gjelder for flyvningene innad i Europa. Og så er det ingenting på interkontinentale fly. Mens vi har mye sterkere virkemidler
for veigående og ikke veigående transport. Og hvis du, når du kan bruke biomassen som du skal lage drivstoff av, da kan du basically lage, du kan lage den til biler, du kan lage den til maskiner, du kan lage den til fly. Produksjonskostnaden kanskje, men stort sett så blir det en mix av forskjellige ting. Sånn som eksempelvis anlegget til Sten som produserer halvparten av iskapningen går til drivstoff, men det da rettet mot vei. Men du ønsker jo å selge den i det markedet som det er høyest betalingsvillighet for. Og når det er dyrere å lage, så er dette her et anslag, det er mine anslag på prisen på jetfuel, biojetfuel i dag. Kanskje en tre ganger. Policyen til Avinor er å si mer enn dobbelt så dyrt. Så jeg er i hvert fall mer enn dobbelt så dyrt her, men akkurat i år tror jeg det mye fort kan være fire ganger nå, så dette er et litt konservativt anslag. Og så er det en ny sertifiseringsprosess på gang for det som er kalt HEFA+. Dette jetfuelet her, det er helt prikk, mer eller mindre prikk likt vanlig fossilt jetfuel. HEFA+, det blir en måte å begynne å blande inn et lignende drivstoff i luftfarten som ligner på syntetisk diesel. Så da kommer vi ned på en pris som kan bli betydelig billigere, men det samme drivstoffet kan gå til veitransport. Så kan vi diskutere om, bør man da påby at biodrivstoff skal brukes i luftfarten siden de har færre standardalternativer? Ja, det betyr jo på en måte en indirekte subsidiering av drivstoff til luftfarten. Så det er jo et spørsmål. Det spørs jo hvor interessant det er for industrielle aktører å ønske å produsere til det markedet med minst betalingsvillighet. Hvis jeg var en bedriftseier, så hadde jeg lyst til å prøve å få mest mulig for produktene mine. Og da er det de rammebetingelsene som gjelder der på det. Men dette her har jo sammenheng med at det er liten produksjon. Bestiller du et jetfuel i dag, så må de stenge ned raffineriet, rense det, vaske det, og så starte opp produksjonen av jetfuel. Så får du ut noen fat med det, og så stenger de ned raffinerien, og så går de i gang igjen med den vanlige produksjonen sin. Da blir det dyrt. Da blir det kjempedyrt. Og så er det vært diskusjon på å innføre et omsetningskrav på 1% i luftfarten, som Stortinget har vedtatt, etter at flere forsøk på å finne etter ting. Det er ikke klart hvordan det er jo en utredning, så det er ikke gitt hvordan det tiltaket skal effektueres, og hva det kommer til å gjelde for. Men det som er, det kan gjøre en, hvis en tar det på hele omsetningen av drivstoff til luftfart i Norge, det blir ca. 15 øre økt kostnad for jetfuelen. Hvis den legger på det samme CO2-avgift og EU-TS, så har du da en drivstoffkostnad for innenriks luftfart som er 30% høyere enn andre land. Så får en gjøre en vurdering på hvor mye kan tåle før disse aktørene, og spesielt de som flyr mye inn og ut av Norge, velger å fylle drivstoff i andre land, kjøre en del flyvninger i Norge, og så fly ut og tanke igjen. Så det er jo hvordan vi får det der til på en god måte. Og så synes vi det er veldig spennende det som skjer på el. Og jeg tror at dette er bare for å vite liksom litt den utviklingen på batteriet, for vi har sett den på veien, og den er spennende. Vi ser det på sjøen, og vi håper jo snart å få skikkelig sett det i lufta. Men det er jo noen sånn, bare sånn de fysiske begrensningene. Prisene går ned, batteriene blir bedre og bedre, med en energitetthet på 300 wattimer per kilo. Da dit kommer vi snart, da er det 10 ganger igjen til effektiv energitetthet på drivstoff, da med en 25% virkningsgrad på luftfarten. Så er det jo noe med at når flyet tar av, så blir det lettere og lettere hvis det går på drivstoff, men det blir ikke lettere og lettere hvis det går på batteri. Men status er jo at i fjor fikk vi litt elektrisk stemning. Og det er alt i serien som synes det er veldig gøy å putte Ketil Solvik-Olsen inn i små elektriske ting. Før så hadde vi han inne i en buddy, og da ser du på en måte haka til statsråden gjennom frontruta, for den er liksom ikke helt tilpasset en mann av den lengden. Litt samme følelsen fikk vi med elflyet til Airbus, som er et av de eksemplene. Det er et fly som nå kan brukes litt i ikke-kommersielle sammenhenger eller i privatflyvninger.
har flytt over den engelske kanal. Det en sånn milepel i luftfarten. Spørs om det flyr over Atlanteren. Og vi hadde jo Solar Impulse, som fløy jorda rundt med et solcelledrevet fly. Og han sa jo at han ville aldri tørre å sette seg inn i et fly som kunne gå tom for drivstoff når han fløy på et solcellefly, men det kan nok hende flere av oss har utfordringene med rekkeviddetankegangen her, da. Men jeg ikke så bekymret for det er ingen plasser i norsk transportsektor hvor man så fokus på rekkevidde, og har så stor rekkeviddeangst som i et fly. For du kan ikke gå tom for drivstoff i et fly. Du kan gå tom på en vei eller på et skip, men i et fly så funker det dårlig. Men det skjer en utvikling, det har pågått ganske lenge, men muligheten at batteriene nå blir bedre og bedre, gjør at det skjer ting. Så er det noen som prater høyere enn andre, og det er kanskje fordi at de trenger det, og så er det noen som ikke sier så veldig mye om hva de gjør da. Dette er liksom fire av de mest markante flyprodusentene i verden, hvor noen har sine konsepter. Og jeg tror jo at spesielt interessante med Airbus og Boeing er jo muligheten til å utvikle hybridfly. Airbus og Boeing er jo ikke så veldig mye nede i det videre segmentet, hvis vi kan kalle det i flybransjen, de mindre flyene. Men så kommer nok, og her tror jeg det kommer mye, videre har for eksempel forlenget driftstida på sine fly for å kunne vente til å se hva er tilgjengelig, for de står klar til å legge. Og sånn kan det jo da utvikle seg, tror vi, fremover. Men det er noe med, altså husk på mye av, altså det er snakk om litt mindre fly. Flybransjen sikter mot å klare 100 passasjers fly når vi rundt 2030. Og da er det et kommersielt marked å produsere for når du på ca. 100 seters fly. Det ikke veldig mye utvikling på den mellomfasen, altså rundt 30-60 fly, som dagens videre, mye av dagens videre fly. Og så skjer det veldig mye på det på små fly. Og små fly kan komme ganske kjapt, for at det en annen, hvis det fly under 19 seter, så det en raskere sertifiseringsprosess enn hvis det fly over 19 seter. Det tar noen år å sertifisere ting, og det koster noen milliarder å sikre at du får alt på plass, men så er det jo muligheter for å tenke nye konsepter, og er jo muligheten for at måten vi tenker på fly i dag kan forandre seg på, er jo måten de ser ut. Og da blir det jo egentlig spennende, men det som er interessant, det kan bety en helt annen diskusjon om hvordan vi har luftfart i Norge. Kanskje vil dette bety at vi har mange flere fly i lufta, og at vi må ha mye mer intensiv bruk av rullebanen på Gardermoen. Kanskje kan det bety at du får muligheten til å ha et større distriktstilbud, med at du kommer raskere ned på kortere rullebaner. Kanskje kan det være en kombinasjon med både, jeg føler vi ikke tid til å vente til 2040 før vi kan gjøre ting på fly som over 100 seter. Så jeg tror vi nødt til å tenke begge deler, men at utviklingen av elektriske fly kan gå sammen med utviklingen av hybridfly og fornybart drivstoff er helt nødvendig hvis vi skal redusere utslippet fra luftfarten.